Ja, og da ligger beviset der. Den vel en 4-25 kilo, tenker jeg. Tatt med det skipet her, med den stangen, ding, ding, der. Og sitter jeg her og koser oss som jeg vil og skal sløye mens det regner ute. Så koser vi oss en slags under tak ute litt inne.